Det sent på dag, og jeg har tenkt å kossere. Jeg har ikke tenkt å snakke om spesifikke gener eller gå i dybden i genetikken. Jeg har tenkt å ta utgangspunkt i folkehelse og epidemiologi, som mitt ståsted og mitt fag, og som har utgangspunktet for at jeg begynte å interessere meg for genetikk. Først litt om folkehelse i Norge. I 2013 formulerte den daværende regjeringen, men med støtte fra hele Stortinget, tre mål for folkehelsearbeidet i Norge. Og det ene at vi skal få flere leveår, og det formulert slik at Norge skal være blant de tre landene i verden som har den høyeste gjennomsnittlige forventede levealder. Og det da ikke tenkt slik at vi skal vinne over andre, det tvert imot tenkt slik at vi skal få med oss alle andre i hele verden opp på den pallen, men at vi i hvert fall skal føle et ansvar for å være der selv. Vi var der på 1950-tallet, vi var helt på topp på 1950-tallet, vi var blant de tre øverste på 60- og 70-tallet, og nå vi på 12., 13., 14. plass, det varierer litt fra år til år. Altså langt bak mange andre. Ikke fordi levealderen har blitt kortere, men fordi at noen andre har gått raskere fram enn oss. Så det må være noe som forholdsvis lett å få til, som vi ikke har fått til. Og vi vet en god del om hva det Vi vet at det handler om miljøfaktorer. Vi vet at det handler om røyking. Vi vet at det handler om usunt kosthold, om stillesitting og om ulykker og rus, særlig blant unge menn. Så det som skal til for at vi skal komme opp dit, det å gjøre noe med miljøfaktorer som vi kjenner til. Men så skal vi også ha bedre leveår. Og det formulert slik at befolkningen skal oppleve flere leveår med god helse og trivsel. Trivsel i denne sammenheng den norske oversettelsen av well-being, eller til og med lykke eller livskvalitet, og litt vanskeligere å måle, selv om det måles hele tiden, også i Norge. Også her ligger vi godt an i verdenssammenheng og i historisk sammenheng, men det litt mer usikkert hvordan det vil gå framover. Og jeg skal komme tilbake til hvorfor kunnskap om genetikk og gener kan spille en rolle for hvordan det vil gå i fremtiden med de gode leveårene. Og så det jevnere kår. Vi skal skape et samfunn som fremmer helse i hele befolkningen og reduserer sosiale helseforskjeller. Men skille mellom sosiale helseforskjeller, som kan være en konsekvens av sosiale determinanter, og sosiale helseforskjeller som en konsekvens eller kan være en konsekvens av genetiske og biologiske determinanter, uklart og dårlig studert. Så jeg skal si litt om hvorfor det også kan spille en rolle, det å være åpen for at det kan være noe annet enn sosiale drivkrefter som skaper den nye sosiale ulikheten i helse. Dette et bilde fra Folkets hus i Kristiania i 1907, og min farfar, som den gang var 7 år gammel, jeg aner ikke om han var der, men jeg forestiller meg at han gutten med sixpence og den hvite skjorten, og at broren hans står ved siden av. Som dere kan se, så disse kvinnene pyntet med sine aller fineste hatter med blomster og bær på, men skoene sølete, for ute i gatene det ikke asfalt, det jord og gjørme. Og de har blottet skuldrene en del av dem, og ser andektig og alvorlig ut, for de skal få koppevaksine. De i kø for å få koppevaksine. I dag kopper utryddet, og levealderen har økt med 25 år i snitt siden den gangen. Jeg tror at vi blant annet ved å knytte kunnskap om gener, genetikk, med folkehelsearbeidet, kan bidra til at vi får tilsvarende bedre helse, ikke nødvendigvis i form av 25 nye forventede leveår de neste 100 årene, men forhåpentlig i form av bedre leveår også. I dag folkehelsen i Norge god.
Det skyldes at vi kontinuerlig har beredskap og arbeider for å holde kontroll over infeksjonssykdommene. Mange ganger det vanskelig å være direktør i Folkehelseinstituttet og minne om hvor viktig det å fortsette å gjøre det, at det ikke gjør seg selv, at vi må fortsette med vaksiner, vi må fortsette med arbeidet for å bekjempe antibiotikaresistens, og vi må fortsette å overvåke og fange opp og forstå nye varianter av mikrober som dukker opp og kan gi pandemier og alvorlige utbrudd av infeksjoner, slik vi så Ebola-utbruddet i Afrika, i Vestafrika nylig. Men vi har kontroll på dette, og infeksjonssykdommer utgjør ikke i dag en stor andel av sykdomsbyrden i befolkningen. Vi har sett en voldsom nedgang fra tuberkulosens og de andre infeksjonenes storhetstid på begynnelsen av det forrige århundre, og vi har sett den store nye bølgen av såkalte livsstilssykdommer. Selv jeg ikke så veldig glad i ordet livsstilssykdommer, fordi at jeg tror en begrenset andel av dem har å gjøre med livsstil, og det forkludrer bildet å gi den enkelte ansvar for de store epidemiske bølgene av disse lidelsene. Men for å holde oss til de som knyttet til levevaner, så har Verdens helseorganisasjon nylig formulert et mål om at vi skal bekjempe hjertekarsykdom, kreftsykdommer, kroniske lungesykdommer som kols, som ofte røykebetinget, eller betinget av forurensning og andre miljøfaktorer, og type 2-diabetes, ved å redusere dødeligheten av dem med 25% i hvert enkelt land innen 2025. Et veldig ambisiøst mål. Det skal vi gjøre ved å redusere de kjente årsaks- og risikofaktorene, og spesielt de fire gruppene, usunt kosthold, alkohol, tobaksrøyking og andre rusmidler for så vidt, og stillesitting. Så vi ser allerede en nedgang i risikoen for hver enkelt for å få hjertekarsykdom, men dør ikke lenger i 50-60-årsalderen av hjertekarsykdom i Norge, og det mye mindre risiko. Bare siden 1990 har risikoen blitt redusert med rundt 48% for å dø av koronarhjertesykdom eller hjerteinfarkt for norske menn og kvinner, og vi nede på nivå med Middelhavslandene i risiko. Vi ser også at det flater ut og har kommet til en nedgang når det gjelder en del av de røykerelaterte kreftsykdommene, selv om røyking fremdeles en hovedårsak til død, tidlig død. Men det som da skjer at en mye større andel av sykdomsbyrden utgjøres av alle de lidelsene som vi egentlig ikke vet så mye om årsakene til. De seiler opp og får stadig økende betydning. Det gjelder mange av de psykiatriske lidelsene. Det gjelder mange nevrologiske lidelser, reumatiske lidelser, iktlidelser og lidelser som vi ikke engang enige om hvorvidt finnes eller hva vi skal kalle som ME. Disse lidelsene får økende betydning, og vi omtaler dem ofte som om de var del av livsstilssykdommene, og at de var knyttet til levevaner. Og vel det slik at det sikkert lurt å spise sunt og trene, også når man har en lidelse som vi ikke kjenner årsaken til, men vi får ikke forebygget den, og vi får ikke behandlet dem på den måten. Så hva gjør vi med disse lidelsene som så mange av oss allerede har, og som veldig mange av oss kommer til å leve lange liv med og lide med? Vi må arbeide for å finne årsaker til sykdom. Min følelse der jeg sitter at mange tror at vi vet veldig mye mer om årsaker enn det vi gjør. Strengt tatt synes jeg at det overveldende hvor lite vi vet, og hvor mange lidelser som har ukjente årsaker. Blant disse lidelsene det også slik at det i begrenset grad grunn til å tro at forekomsten, eller risikoen for hver enkelt, mener jeg, har endret seg over tid. Det kan hende at den har gjort det, men vi har ganske dårlig kunnskap om det, og fordi vi kjenner til, så har vi ikke så sterke grunner til å tro at de har endret seg over tid. Og for veldig mange av dem det enten sterke, middelsterke eller svake genetiske komponenter. De klynger seg i familier,
Og etter hvert som vi tar i bruk nye datakilder, vi i stand til å vise dette. Jeg har nylig vært med på å vise at cerebral parese har en klar genetisk komponent og hoper seg opp i familier sammen med beslektede lidelser. Det en tilstand eller sykdom som veldig mange har sett på som rent miljøutløst i den forstand at man har tenkt at det utløst av surstoffmangel under fødselen. I dag tror man at surstoffmangelen under fødselen kanskje skyldes en bakenforliggende årsak som gjør at man mer utsatt for en langsom fødsel og har mindre evne til å komme gjennom fødselskanalen. Slik vil vi se at vi finner genetiske komponenter til stadig flere av disse lidelsene. Det et veldig viktig arbeid som vi fra et folkehelseperspektiv også må være med på. Så hva kunnskapsbehovet vårt? Her ser dere den samlede gruppen av medarbeidere i Folkehelseinstituttet i 1930. Jeg vet ikke om dere får med dere detaljene, men sjefen sitter med armene i kors, og bak ham står en av de andre overlegene og røker pipe, og ved siden av ham en tredje overlege med sigarett. Kvinnene tjente ikke penger på arbeidet, det var idealistisk arbeid for kvinner, mens for mennene så var det klart lønnet arbeid. De var alle satt til å bekjempe infeksjonssykdommer. De hadde begrenset med kunnskapskilder, men bygget opp et institutt med 1 million kroner fra The Rockefeller Foundation, som var et bidrag til at europeiske land skulle bygge opp sine smitteverninstitutter. I dag har vi et folkehelseinstitutt som definert som en ren kunnskapsprodusent, som snart vil ha 1400 medarbeidere. Så hva må vi vite for å forebygge og drive folkehelsearbeid? Jo, vi må vite noe om forekomst og fordeling av risikofaktorer og sykdom og død. Og etter min mening så inngår det der å vite noe om fordeling av risikofaktorer i form av genetiske risikofaktorer. Og så må vi vite noe om årsaker, det har jeg allerede snakket mye om, for å finne ut hva som risikofaktorene og årsak til sykdom og tidlig død, og også til ulikhet i helse. Vi må finne ut hva som konsekvensen av sykdom, og vi må finne ut hva som fremmer helse. Og så må vi vite noe om hva som virker. Hvilke tiltak virker? Hva koster de? Hva koster det å utvikle dem, implementere dem, og hvordan skal vi få evaluert dem? For å få denne kunnskapen har det vist seg å være et veldig sterkt verktøy å forene folkehelsevitenskapen, eller epidemiologien, som den vitenskapelige komponenten i folkehelsearbeidet, med den metodologiske tilnærmingen, med genetikken. Og i 2000, da Bill Clinton erklærte at det humane genom var kartlagt på plenen utenfor det hvite hus, det var i rommet der de hadde erklært de store oppdagelsene tidligere. Det var det. Det et eget rom der de har gjort det. Men den ene erklæringen var på plenen utenfor det hvite huset, men den andre var der inne. Da fulgte øyeblikkelig noen sentrale genetikere og epidemiologer opp med å si at nå må vi ta i bruk de store befolkningsundersøkelsene for å kunne komme videre med genetisk kunnskap. I Norge våknet vi på mange måter ikke av at det humane genom ble kartlagt. Vi våknet cirka 10 år senere, da vi fikk en debatt i kjølvannet av programmet Hjernevask. Dette tre inspiratorer for sammensmeltingen mellom folkehelsevitenskap, epidemiologi og genetikk. En stor inspirator var Lena Peltonen, den finske professoren i genetikk, som hadde brukt isolerte finske befolkninger til å kartlegge mange enkeltgensykdommer, og så beveget seg inn i komplekse sykdommer og funnet genetiske faktorer som spilte en rolle også for sykdommer der gener alene ikke determinerte dem. Hun skrev en appell i Science kort tid etter at det humane genom var erklært kartlagt,
og sa at nå må vi ta oss sammen. Vi må få opp alle disse store befolkningsbaserte undersøkelsene og gjøre dem tilgjengelige for genetisk forskning. Det har hun og andre rundt henne i stor grad klart. Så genetikken, den har hentet veldig mye fra de epidemiologiske studiene. Og store aktører internasjonalt, som Wellcome Trust og andre, har finansiert gigantiske genetiske studier. Fra 2005 hadde de mobilisert alle de britiske kohortene, både sykdomskohorter, befolkningsbaserte kohorter, med mange, mange deltakere som hadde avgitt blodprøver og spørreskjemadata og diagnoser gjennom 10 år, og har tatt dem i bruk i de store genomvide assosiasjonsstudiene. Og fremdeles er dette en hovedkilde til slike studier. En annen inspirator i dette arbeidet var Kauri Stefansson, som fremdeles er aktiv på Island i det private firmaet Decode, der de først har utnyttet informasjon fra den islandske befolkningen til å kartlegge gener for nesten alle de sykdommer og tilstander man kan forestille seg, og så har gått i samarbeid med mange andre land om å gjøre det samme, inkludert Norge. Den tredje som jeg skal konsentrere meg mest om i dag, det er George Davis Smith. Han kommer fra den andre siden, fra epidemiologien, og hadde befattet seg mest med hjerte-karsykdom og sosial ulikhet i helse, global helse. Men han tente, som så mange andre, på gjennombruddene i den genetiske forskningen, og så helt spesifikke muligheter. Så hva skal folkehelsevitenskapen med genetikken? Genetikken har på mange måter allerede bevist at den har stor glede av epidemiologien. Det er veldig enkelt å svare på det, og det er egentlig hovedbudskapet i dette foredraget. Vi skal bruke den til å oppdage årsaker til sykdom, og spesielt de miljøbetingete årsakene. For ved å vite hvem som er sårbare for en miljøfaktor, så kan vi lettere identifisere om den miljøfaktoren faktisk fører til sykdom, eller i hvilken grad den gjør det. Så for oss som ser etter påvirkbare miljøfaktorer som vi kan vaksinere mot, forebygge eller på andre måter bidra til at det utvikles behandling for, så er det genetikken som verktøy som er det viktigste. En annen sak er at veldig mange av oss blir så fascinert av genetikken at vi går inn i det og deltar i oppdagelsen av genene i seg selv, men motivet veien inn dit er fordi at vi ser for oss at genene kan bidra til å gi oss informasjon som gjør at vi lettere kan identifisere miljøfaktorer. Fordi epidemiologien har vært ridd som en mare av at man finner assosiasjoner, men ikke vet om det er årsakssammenhenger. Og at gulrøtter er sunt den ene dagen, usunt den andre dagen. Kaffe er sunt den ene dagen, usunt den andre dagen. Kvinner kan drikke alkohol i svangerskapet, blir sett på som ufarlig den ene gangen, veldig farlig den andre gangen i en annen studie. Spørsmålet om hvorvidt et glass rødvin om dagen er bra for å unngå hjerte-karsykdom har vært diskutert opp og ned av stolpe, og noen har kommet til det ene og noen til det andre, og det har vært veldig vanskelig å løse, først og fremst fordi det i store observasjonelle studier er så mange forkludrende variabler, så mange bakenforliggende årsaker som kan forklare at man finner sammenhenger som kan være spuriøse. Og aller viktigst er det at det ideelle, også i den medisinske forskningen, er jo selvsagt å sette opp et rent eksperiment. Et randomisert, kontrollert studie. Men det går nesten aldri. Det går an, og det er, man må fortsette å gjøre det, men for så mange av de spørsmålene vi ønsker svar på, er det ikke mulig. Det er for dyrt, det tar for lang tid, det er praktisk umulig, og det er etisk uforsvarlig. Vi kan ikke randomisere gravide kvinner til å drikke 2 glass alkohol, eller 5 glass alkohol per dag, eller 0 glass alkohol per dag. Vi kan ikke randomisere barn til å begynne å røyke når de er 12, eller 15, eller 18 år gamle. Vi må bruke observasjonelle studier.
og for at de observasjonelle studiene i størst mulig grad skal kunne simulere om man vil, eller ligne på det randomiserte, kontrollerte forsøket, kan vi ta gener i bruk. Vi kan bruke tvillingdesign, søskendesign eller andre familiedesign, og vi kan bruke det George Davis Smith har kalt mendelsk randomisering eller Mendelian randomization. Mendelsk randomisering er kanskje det nærmeste vi kommer å sette opp et eksperiment uten å gjøre det. Det er mange eksempler på at det tatt i bruk, men jeg tror vi bare har sett begynnelsen av det, spiren av det, og det problemer også med det, men det har løst en del av de tilsynelatende uløselige spørsmålene. For eksempel så har man sett på sammenhengen mellom å drikke alkohol og ha høyt blodtrykk. Noen har ment at det å drikke alkohol beskytter mot høyt blodtrykk, mens andre har ment at det bare fordi at de som har høyt blodtrykk, de slutter å drikke fordi det plagsomt for dem, eller fordi de skal prøve å forbedre sin helse. Ved å se på en genetisk variant som har sammenheng med å drikke alkohol, og å se på både de som har den i dobbeldose, altså de som har arvet genvarianten eller allele både fra sin mor og sin far, de som har den i enkeldose, som heterozygote og har arvet det genet eller genvarianten som gjør at du ikke har noe imot å drikke alkohol fra den ene forelderen, og det den genvarianten som gjør at det plagsomt å drikke alkohol fra den andre, og de som har arvet de to variantene som gjør at det plagsomt å drikke. Så har man sammenlignet de tre gruppene av mennesker, og det billig og lett å kartlegge det enkeltgenet. Og så har man sett hvordan sammenhengen mellom det å ha de tre variantene, de to homozygote og det heterozygote, og det å ha høyt blodtrykk. Fordi man vet fra før at de henger sterkt sammen med å drikke. Og det å måle hvor mye folk drikker veldig vanskelig, men det å måle disse genene veldig lett. Og da det en klar sammenheng. Dess mer man drikker, dess høyere sjanse det for høyt blodtrykk. Og dessverre det akkurat det samme de har funnet når det gjelder å drikke alkohol i svangerskapet. Det ikke slik at litt alkohol helt ok. Det slik at det en dose-respons-sammenheng. Og så der har man funnet, eller brukt det samme genetiske varianten faktisk til å studere dette. Jeg skal gå raskt videre. Vi har, vet du hva, dette skal jeg si veldig kort, så får jeg med meg litt mer mot slutten. I Norge har vi helt spesielle datakilder for å kunne gjøre denne type studier som forener epidemiologien og genetikken. Vi har registre som forteller noe om slektskapsforhold. Vi har biologisk materiale fra store helseundersøkelser og også fra rutinemessig innsamling i helsetjenesten. Vi har store helseundersøkelser som Nord-Trøndelagsundersøkelsen, Tromsøundersøkelsen og mor- og barnundersøkelsen. Og særlig Nord-Trøndelagsundersøkelsen har kommet veldig langt i å bli en kilde til genetiske studier i stor skala. Og mor- og barnstudien har mulighet til det samme og i gang. Og så har vi kliniske data. Og dette har vi om hele befolkningen, så vi kan kontrollere for mange av de skjevhetene som en plage i studier i andre land. Så jeg hoppe over litt her. Så til noen flere eksempler på at epidemiologien kan ha nytte av genetikken. Og her et eksempel fra en studie jeg selv har gjort om folsyretilskudd i svangerskapet, og hvorvidt det knyttet til lavere risiko for autisme, og vi har gjort en tilsvarende studie om språkforsinkelse hos treåringer. Og vi fant at det var en sammenheng mellom det å bruke folsyre, folat, tidlig i svangerskapet, og ha lavere risiko for at barnet får autisme. Det noe man har hatt mistanke om i veldig mange år. Så lurer vi jo på, hvilke barn det som utsatt for autisme, hvis denne sammenhengen en årsakssammenheng? Og det tror vi en genetisk disposisjon. Vi vet at autisme sterkt genetisk betinget, og vi tenker at når vi snart får genetisk informasjon
om de barna, så vil vi kunne sammenholde den og se om det for eksempel hyppigere de novo mutasjoner I deres genom, de som har utviklet autisme, og om de som har brukt folat har færre de novo mutasjoner. Og slik kan vi tenke oss at vi kan gå videre med mange av de studiene som I dag gjøres, basert på registre, helseundersøkelser og biobanker, for å kartlegge bivirkninger av vaksiner og medikamenter, for å kartlegge virkninger av kosthold, alkohol, andre rusmidler og tobakk, og ved å kjenne til hvilke genvarianter som gir en sårbarhet, enten for tilstanden eller for risikofaktoren, så kan vi simulere eksperimenter og få mye mer ut av de store populasjonsbaserte observasjonelle datakildene. Har jeg 2 minutter, da skal jeg hoppe litt til. En viktig ting å huske på når vi snakker om folkehelse at det forskjell på syke befolkninger og syke individer. Spørsmålet hvorfor ble dette mennesket, denne befolkningen, syk eller utviklet denne tilstanden, kan ha et helt annet svar, og noen gang faktisk motsatt svar, av spørsmålet hvorfor det så mye sykdom I denne befolkningen. Der det ofte en sammenblanding, og ofte en manglende bevissthet om de to nivåene. For eksempel det slik at det helt åpenbart at fedmeepidemien skyldes miljøfaktorer, endrede samfunnsforhold, mens spørsmålet om hvem innenfor en befolkning der man har rikelig tilgang til mat, omgitt av mat som relativt billig hele tiden, som utvikler fedme, det besvares nesten alltid ved hjelp av gener. Der spiller genene en veldig, veldig stor rolle. Men I befolkninger der mat knapphetsvare, der vil det gjerne besvares med at det sosiale ulikheter som bestemmer hvem som blir fet og hvem som ikke blir fet. Blant de med tilgang til mat, så vil det igjen være genene. Da skal jeg hoppe litt til. Det det samme eksempelet. Og det neste, det det som har vært kalt det meritokratiske paradokset, som nettopp ble tatt opp I hjernevask. Hvis man gjør miljøet likere for alle, da vil genetikken forklare mer av for eksempel utdanningsforskjellene mellom folk. Men dette gjelder jo ikke bare utdanningsforskjeller, dette kan også gjelde helseforskjeller. Men hvor mye genetiske faktorer kan forklare I dag, og hvordan dette vil utvikle seg fremover, det vet vi veldig lite om. Og det skyldes at man har vært lite innstilt på, blant de som har interessert seg for sosiale ulikhet I helse, og studere betydningen av for eksempel det å bli syk I tidlig alder. Og det å bli syk I tidlig alder henger veldig ofte sammen med genetiske disposisjoner. Jeg ser en større åpenhet I forhold til dette, og vi vet at veldig mange barn I dag diagnostisert med tilstander som cerebral parese, epilepsi, autisme, ADHD og andre lignende eller beslektede tilstander. Hele 5-6% av alle barn I Norge har en slik diagnose ved 11 års alder. Hvordan går det med de barna? Og det en sosial ulikhet I helse som betinget av disse ulikhetene I genetiske disposisjoner som utvikler seg I dag? Det vet vi ikke. Så genenes rolle I sykdom, der det vi interesserer oss for I folkehelsearbeidet, først og fremst det som har betydning på befolkningsnivå. Og det kan være noe helt annet enn det som har betydning for den enkelte. Nå skal jeg hoppe litt igjen her. Risiko som spiller en stor rolle for individet kan spille en liten rolle I befolkningen. Enkeltgensykdommene sjeldne. De bestemmer hvorvidt et menneske får en sykdom eller ikke, og spiller en veldig stor rolle for det enkeltindividet, men de spiller liten rolle for sykdomsbyrden I befolkningen som helhet. Gener som knapt har effekt for den enkelte, som for eksempel gir en litt grann økt risiko
for overvekt sammenlignet med gjennomsnittsbefolkningen eller med de som ikke har den genvarianten, de kan spille en veldig stor rolle for hvordan sykdomsbyrden I befolkningen utvikler seg. Derfor de minst like interessante for folkehelsearbeidet og for forståelsen av hva det man skal forebygge og arbeide med fremover, som de genene som spiller en stor rolle for det enkelte individet. Så til slutt, hvorfor genetikk viktig for folkehelse? Jo, det fordi vi må og vil oppdage årsaker til sykdom og tidlig død, og det fordi vi trenger å forstå miljøfaktorenes rolle I dette. Tusen takk.